Nå skal vi gå grundigere til verks I Dan Colens skulptur Missing Schmissing fra 2006. Vi ser en kampestein som tildekket med plakater av savnede mennesker og dyr, fugleskitt, tagging og tyggegummi. Ved første øynekast kan man tro at steinen ekte, men det faktisk en møysommelig oppbygget skulptur utført I oljemaling, isopor, akryl og papir. Skulpturen kan vekke assosiasjoner til et urbant miljø som avskjermet fra det offentlige rommet, som et fristed for ungdommer der de kan slippe fri destruktive impulser og kreativitet. Verket kan samtidig ses som et monument over levd liv og menneskets behov for å sette merke etter seg I det urbane rommet.